Hei, du tenker gjerne, hva har jeg klikket meg inn på nå? Jo, det skal jeg fortelle deg. Du har klikket inn på mitt nye prosjekt, og det er altså at jeg, Bård, skal starte en golfvlogg. Og den vloggen heter Golf med Bård. Kjempe-catchy navn. Det tenker du sikkert. Uansett, jeg har kjøpt meg en nytt kamera, så nå tenkte jeg at jeg skal ta med deg kameraet når jeg utspiller golf. For jeg har blitt sinnssykt hektet på golf. For 2 år siden så kjøpte kona mi veien til golfkursen med meg, og hun ville ha meg ut av hus, og det angrer jeg sikkert på, for det er at nå jeg jo totalt golfidiot. Altså, spør du kompiser, venner, familie, kollegaer, så vet alle, eller alle hadde nok sagt at jeg er rimelig tullet når det kommer til golf. Jeg har blitt helt bitt av den basillen. Så uansett, jeg har lyst å filme litt, eller jeg skal egentlig bare filme når jeg er ute og spiller golf, og ta deg med. Så nå om en uke stikker jeg til Spania. Skal jeg spille 6 baner, jeg har aldri spilt det før. Så da kommer jeg til å ta med kamera og bare filme og se litt hvordan det går. Ja, så synes jeg det har kjekt ut, så får du bare ta og følge med. Det var egentlig det jeg hadde å si. Snakkes!